Jeg har fått streng beskjed om å begynne. Nei da, jeg har fått et klarsignal. Jeg prøver å være så ryddig jeg kan i utleggelsen her, og ikke prate for mye tull imellom. Så jeg håper det gir mening, noe av dette. Vi får jo litt hjelp av det visuelle her, selvfølgelig, for at det er så komplekst, tingene. Men bare for å gjøre ferdig disse hemmelighetene, ikke sant? Jesus dro menigheten, dette brød og vinen, ikke sant? Og så ser du at det er en pil her også. Og det er også en hemmelighet. Hva da? Nei, altså, menigheten som består av jøder og hedninger er jo en hemmelighet. Selv om jeg sier du ser glimt av det, i deg og din ett skalle jordens folkeslag blir velsignet. Men det er ingen som skjønte fullheten av det, ikke sant? Og den pila der, hva er det for noe? Nei, det er det som 1. Korinter 15 da. Se, jeg sier en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal bli forvandlet i et nu på et øyeblikk ved den siste basun, for basun skal lide, og de døde skal oppstå uforgjengelige, og vi skal bli forvandlet. Denne bortrykkelsen. Og den også er forskjellige meninger om når er, ikke sant? Ja. Men så, og så ser du da 2. Peter 3:10, ikke sant? At Herrens dag skal komme som en tyv om natten. Overraskende. Det er ikke deres sak. Ja, det er forskjellige. Ja, men, og da ja, skal ting brenne opp, som det står. Vel, det jeg tenkte jeg bare skulle vise deg nå er et eksempel, eller jeg nevnte det ene eksempelet, jeg kan ta det med en gang. For jeg tok det muntlig her, det nederste her, hvor du ser da de venter på sin messias, altså jødefolket, ikke sant? Det, som vi har prøvd å si da, altså Jesus sier frelsen kommer fra jødene, altså fra Abraham og gjennom hele Bibelen. Til apostelens gjerninger 9 og 10 og 11. Det er kun jøder, ikke sant? Det er deres historie, det er løfter til dem. Og så skjønner vi at Gud har hatt hele verden i tankene, men de er på en måte Guds samarbeidspartner for å få til dette. Så alle disse profetiene tok jo de personlig, for å si det sånn, eller til sin nasjon, ikke sant? Så, som Jeremia 23, da, vers 56, «Se dagen kommer, sier Herren, da jeg skal reise opp den rettferdige spiren for David.» Når ble denne spiren kongen som skal være konge og gå rett frem i visdom og gjøre rett og rettferdig til landet? Når skjedde det? Nei, det er det du leser om i evangeliene, ikke sant? Han gikk omkring og gjorde dette. Og så står det vers 6. I hans dager skal Juda bli frelst og Israel bo trygt. Skjedde det? Nei. Og det du skjønner her da, det er at disse profetiene, eller profetene, de formidlet hva de så, og dette er jo hebraisk det er formidlet på, det er ikke punktum og komma som vi har, ikke sant? Så her er det på en måte mellomrommet mellom disse to setningene da. Det har nå vært i over 2000 år, ikke sant? Så det er ikke feil i Bibelen, men det er et tidsaspekt som kommer inn her. Så vi skjønner, her er det skrift forklarer skrift, og det, som jeg sier, det er ikke sånn at du åpner, oi, dette så jeg klart. Det her, du må granske og pusle litt sammen. For å si det sånn. Og det gjør også at folk får litt forskjellig. Ikke sant? Så hvis jeg hadde puslet det på en annen måte og sagt at alle Guds løfter, så mange de er, i ham har de fått sitt ja, også løftene til nasjonen Israel, ja, da er jeg nødt til å åndeliggjøre løftene. Jeg er nødt til å si at det har en åndelig oppfyllelse. At ja, du, jeg, i min fred, jeg, dere, i det, meg har dere fred, ikke sant? Så Juda, nei, det er i menigheten som er Juda, vi bor trygt. Det er bare at alle andre profetier i Bibelen er fysiske, håndpåtagelige og virkelige, hvis du skjønner. Så plutselig skal man gjøre om det og åndeliggjøre det. Ja, da gjør du grep med fortolkningsmodellen din så, for å tvinge det til å bli noe annet enn det åpenbart er, eller uten at du hadde gjort det. Du må hjelpe til for å få... Du har en forutinntatt... Du vil at det skal være sånn. Skjønner du tilnærmingen? Men når du bare leser det, så har alt det andre har vært fysisk og håndpåtagelig og skjedd materielt, da, for å si det sånn. Så, og dette er jo det da, som du vil se utover i apostelens gjerninger, hvordan tolka Peter dette, Jakob, Paulus, så er det åpenbart at de venter på noe som er ved siden av menigheten. Ja,
Det er sånn jeg ser det, eller ja, ut fra summen her. Men Lukas 4, vers 18 er jo veldig kjent. Herrens ånd var med meg, og han har salvet meg for å forkynne nådens år. Jesus står i en synagoge og sier, han siterer noe fra Jesaja, ikke sant? Og så sier han, i dag har dette ord blitt oppfylt for deres ører, ikke sant? Og han, med det så sier Jesus, jeg er den Messias. Og de ville drepe den. Og så når du da leser Jesaja 61, så ser du at det står noe mer enn det Jesus siterer. Og en hevnens dag fra vår Gud for å trøste alle som sørger. Det tok ikke Jesus med, vet du. Han lukka boken, ga den tilbake til tjeneren og satte seg. Så han tok ikke med det siste der. Og da er det jo forskjellige måter å se dette på. Men du vet, korset var en hevnens dag. Ikke sant? Men så er det en hevnens dag også når Jesus kommer tilbake. Det er ofte ting vi hopper over, ikke sant? Andre Tessalonikebrev. Det er kanskje noe av det verste skriftstedet i hele Bibelen. Da tar han hevn. Ikke sant? Og ja, det er ikke sånn hyggelig lesning. Men Jesus kom altså første gang for å søke og frelse det fortapte. Jeg er ikke kommet for å dømme verden, men for å frelse verden. Og det er det han uttrykker. Men andre gang så kommer han til frelse for oss som venter på han. For han kommer for å hente sitt folk, ikke sant? De som har han til konge, og det er de troende. Og de andre som har fornektet og holdt sannheten nede i, under løgnen, dette så vi jo i Romerne 1, ikke sant? Så dette hører med da. Guds vrede blir over slike. De hoper seg opp vrede til vredens dag. Det er en del av pakka. Men det var derfor Jesus kom, for å frelse oss fra dette. Det er jo evangeliet. Så vi forkynner ikke vrede og dom, vi forkynner frelse i Jesus Kristus. Men dette hører også med. Så nå er det jo bare 3 ganger igjen i høst, og så stikker jeg, vet du. Så derfor sier jeg det som det står, jeg, vet du. Så en hevnens dag fra vår Gud, for å trøste alle som sørger. Så det er noe der. Men jeg skal ikke bruke for dette som jeg nå kommer med, tar jeg bare veldig kjapt muntlig, og så går vi inn i Romerne 9. Men i Det gamle testamentet, disse profetiene, ikke sant, som da alle, du kan si alle bøkene i Bibelen er profetiske. Det er historie fortalt på forhånd. De forteller om noe som skal skje. Så det er 845 sitater fra gamle testamentet i Nytestamentet. Altså det Nytestamentet henviser til Det gamle testamentet nesten 1000 ganger. Og forteller dette er forutsagt, dette er forutsagt. Så Det gamle testamentet og Nytestamentet sånn sett henger veldig sammen. Det Nye Testamentet er en videreføring av det som er talt i det gamle. For her har du en god del som bare sier, glem det gamle, det er jødene, og der var Gud sint. Ja, i det nye, der er Jesus, og han er litt snillere. Og det er liksom en veldig sånn naiv måte å lese Bibelen på. For Gud er den samme til evig tid. Han er i går og i dag til evig tid den samme. Men hans, vi må skjønne at gjennom Bibelen er vi på vei mot noe som enda ikke er fullført. Så sånn sett må vi lese Det gamle testamentet i lyset at vi ikke er i mål enda. Og det skjer ting som er litt slalom, og det er liksom ting som skjer. Men det er en evig hensikt som Gud nå har fullført i Kristus Jesus. Vi snakket om det i Efeserne 3:11, ikke sant? Så vi har kommet inn i denne frelsen. Men du ser her, disse profetiene ble uttalt mellom 4000 og 500 år før Kristus av mange forskjellige profeter. 333 av disse handler om Jesus. 109 ble oppfylt ved hans første komme. Det er liksom på ett-tallet. Og så gjenstår det 224 profetier om Jesus, så de fleste profetiene som gjelder Messias gjenstår altså å bli oppfylt. Og det er jo dette som gjør at det er et vakuum for jødene, ikke sant? Og det er det som er da bakteppet her. Hva med det? Og det er det vi har prøvd å adressere litt her nå. Men som da, jeg sier at her går det et skille i kristenheten i Norge, og ikke bare Norge, hele verden. Noen som er uenige i dette, og noen sier dette er oppfylt på menigheten. Så sier jeg bare, hvis du kjeder deg en kveld, inviter noen som er uenig, og kjør debatt. Da får du liv i. Da blir det mer en kakling, for å si det sånn. Legg igjen kniven utenfor. Legg igjen våpenet, den må legges igjen utenfor. For er det noe som skaper temperatur, så er det dette her. Og en del andre temaer da, som jeg ikke skal nevne, for da... Ja. Andre bibelske temaer. Men det som er veldig, veldig kraftig her, for at når det gjelder Jesus, bare de siste timene til Jesus, så er det i hvert fall 25 helt spesifikke profetier som går på korsfestelsen og det som skjedde. Ikke sant? Ridende på en eselfole.
at han ble forrådt for 30 sølvstykker. Alt dette som jeg sier, vitenskapelig bekreftet gjennom Qumran 1947, ikke sant? At dette er forutsagt før Jesus kom. Og du kan jo tenke deg, når Jesus gjorde dette, eller dette skjedde med Jesus i evangeliene, du kan lese om det, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, ikke sant? Så er det ikke sånn at Jesus sa dette. Altså, han røpa ikke for disiplene at dette er det som er forutsagt. Disiplene skjønte ikke. Det var ikke sånn at de, åja, nå oppfylles den profetien. Nei, de bare fløyt med i det som skjedde. Og så er det etter at Jesus står opp fra de døde, at han viser at dette viser seg selv i skriftene. Og det blir en eksplosjon for de første kristne. Er det noe som virkelig bygger din tro, så er det å skjønne den overnaturlige dimensjonen av Guds ord. Ja, i forhold til dit nå har jeg bare plukket noen skriftsteder, ikke sant? Men Zakaria, han levde jo 500 år før Kristus. Zakaria samtidig med Malakias. Jesaja levde 700 år før Jesus. Det er 2700 år siden. Hvor Jesaja 53, han ble mishandlet, fornedret, likevel åpnet han ikke sin munn. Lik et lam ble han ledet bort for å slaktes. Slik en sau tier for den som klipper den. Det er jo det som skjer når Jesus blir ført fram for Pilatus. Han åpnet ikke sin munn. Han svarte ikke. Og dette er jo et skriftsted som han Hoffmann i Apostels gjerninger 8, vet du, på vei ned til Gaza, kommer Philip bli ledet, og Hoffmann leser dette, og så står det, han spør, er det seg selv han snakker om? Altså, Jesaja snakker om seg selv, eller er det noen andre? Og så står det, Philip tok da utgangspunkt i dette skriftstedet og utla evangeliet om Jesus for ham. Så når vi sier at Jesaja handler om Jesus, så er det ikke vår tolkning. Nei, skrift forklarer skrift. Men Nytestamentet forklarer at dette har med Jesus å gjøre. Han døde for våre synder. Salme 22. Salmenes bok er jo formidlet i en periode fra 1410 før Kristus fram til 430. Men dette er sannsynligvis David som har formidlet. David levde 1000 år før Jesus. Og vi vet at skriftene sier at han ble forrådt av sine egne. Jødenes måte å ta liv av folk på, det var jo gjennom steining. Men her står det 1000 år før Jesus dør på korset. 1000 år, eller 300 år, jeg vet ikke når korsfestelsen ble oppfunnet. Det var jo romerne, og den romerske bystaten oppstod 700 år før Kristus. Og så på Jesu tid var det jo en fæl måte å ta liv av folk på. Men dette er altså profetert 1000 år før Jesus kommer, at de deler mine klær mellom seg, og mitt kjortel kastet litt lodd. Nå så jeg ikke så nøye, men det står om at i mine hender og føtter er gjennomstunget. Hvor sto det hen? Det var ikke det jeg trodde det sto der. Jo, det er salme 22, det er i samme salmen, ikke sant? Men at de deler, så salme 22 er en direkte beskrivelse av Jesus på korset. Og Jesaja, nei, David levde jo 300 år før Jesaja, ikke sant? De snakker om det samme. Hvordan er det mulig? Gud er involvert i disse skriftene. Så Peters bibelsyn er at du, Gud, som ved Davids munn har sagt. Og det er dette som gjør Bibelen veldig aktuell for oss i dag, for det er ingen som har levd nærmere endetiden enn oss, vet du. Men dette hører du ikke om noe sted. Det er lav terskel. Å, vi må ikke skremme folk. Oi, folk blir så lett skremt. Oi, oi, oi. Ja. Ja, og så ser du Die Hard Extended Version of Horror Movies. Men dette er jo, er det noe som er spennende, så er det jo det her. Nei, unnskyld. Jeg blir varm i trøye etter hvert. Du skjønner at jeg hadde hele forrige uke, jeg hadde bibelundervisning hele dagen. I går hadde jeg 6 timer. Og i morgen har jeg 5 timer. Jeg skal bare rett hjem og legge meg, og så nye 5 timer. Så jeg bryr meg til slutt ikke, jeg bare sier det som det er. Så jeg er midt i loven her da. Salme 34:21, ikke sant? Det er også, han bevarer alle hans bein, ikke et av dem skal bli brutt. Altså Jesus hang på korset, han døde etter 6 timer. Det var 2 røvere, og de var enda ikke døde. Det var jo helligdag dagen etter, påske eller sabbat, eller hva det var for noe. Høysabbat, det er forskjellige tolkninger på det, men i hvert fall da kom soldatene, tok balter og knuste beina på dem, så at de ikke klarte å holde seg selv oppe, og så ble de kvært, døde veldig fort. Så, men ikke Jesus, ikke sant? Jesaja 53, han ga ham hans grav blant ugudelige, men hos en rik var han i sin død. Og så hva ligger i det? Nei, når Jesus dør på korset, så har det jo noen av jødene, de skriftlærde,
du vet, skriftlærde, det både farisere og sadukere. Sadukerene tror ikke på oppstandelse, det gjør fariserne. Men du har Nikodemus, du kan lese om han i Johannes kapittel 3, han kommer til Jesus om natten av frykt for jødene, og han liksom, ja, er du Messias? Og så har du også Josef fra Arimathea, en annen av jødenes rådsherrer. Det er de 70 eldste som på en måte er lederskap i hele nasjonen. Vi vet jo at det var kong Herodes og så romermakta, men når det gjaldt daglig drift, for å si det sånn, så var mye overlatt til presteskapet, vet du, til å holde orden, og sadukeerne var liksom venner med romerne. Mer enn fariseerne. Men i hvert fall, dette var helt, helt unødvendig av meg å si. Men det er altså, han var hos en rik i sin død. Josef fra Arimathea hadde akkurat fått lagd en familiegrav, som var helt ny, og det, Jesus ble lagt i hans grav. Og dette er, det er liksom, du kan jo tenke deg, når Jesus, disiplene da, banner på at de ikke kjenner han, sitter livredde bak låste dører, ikke sant? Og det, vår Messias er død, de har glemt Jesus, det Jesus sa, at jeg kommer til å dø og stå opp igjen. De er livredde, de vet at vi kan dø for denne troen. Og så åpenbarer Jesus seg for dem, kommer gjennom en vegg, og sier ta på meg. Og så det første Jesus gjør, hva er det for noe? Han ånder på dem, sier ta imot den hellige ånd, og så åpner han deres forstand, så de kunne forstå skriftene. En kristen må ha med skriften å gjøre. Det er greit med kurong, lystenningsseremonier, konsert, hente inn ikke-kristne mennesker som lopper deg for penger. Greit når det nærmer seg jul, men en kristen menighet må ha med ord å gjøre. Det er det eneste vi har for å bygge menighet, få folk frelst, bli styrka, opplyst, og så videre. Det er mat for vårt indre, åndelige liv. Ikke sant? Ikke sant? Jeg er i hvert fall enig med Jesus i det jeg sier. Så er du uenig i dette, så får du ta det med han. Nei, jeg synes i hvert fall det er veldig trostyrkende for meg. Hver gang jeg snakker om det, jeg blir like gira hver gang. Fordi jeg er mat, ikke sant? Ja, pizza er godt, men det var godt i går, og så er det godt i dag også. Ja, det er noe med det. Men i hvert fall, da har du i hvert fall en sånn viss formening om oversikten over det profetiske ordet. Og nå er vi tilbake i Romerne 9, for at nå har jeg liksom bare veldig kort tid på Romerne 9, 10 og 11, men jeg følte at det vi har snakket om nå gjør at du lettere forstår, da kan du lese det selv, for jeg har gitt deg noen nøkler, ikke sant? Så hvis jeg hadde hoppet rett inn i Romerne 9, 10 og 11 uten å ta den runden her, så hadde det vært mye mer komplisert. Fordi at når du da leser Romerne 9, så må du forstå følgende. Kommer vi dit. Det ene er jo da, nå har jeg både Romerne 9 her, og så har jeg plukket noen av skriftstedene fra denne siden på høyre siden her, over på venstre siden, og så har jeg skrevet noen kommentarer. Så jeg vet ikke om jeg nå, bare for å spare litt tid, rett og slett bare leser dette og leser kommentaren uten å skrive. Dette er kompendiet da. Dette er bare copy-paste fra kompendiet. Men Paul, da gjør jeg det, da skal jeg holde det jeg lover. Da gjør jeg det på hele Romerne 9 her. Det er gjort på 5 minutter da, så da rekker vi Romerne 10 og 11 også, ikke sant? Jeg taler sannhet til Kristus, jeg lyver ikke, og min samvittighet vitner også sammen med meg i den hellige ånd, at jeg har en stor sorg og stadig nød i mitt hjerte, for jeg skulle ønske at jeg selv var forbannet bort fra Kristus, for mine brødres skyld, mine landsmenns kjøde, de som er israelitter. Dem tilhører barnekåret, herligheten, paktene, lovgivningen, gudstjenesten, løftene, også fedrene tilhører dem. Og fra dem er Kristus kommet etter kjøttet, han som er over alle, den evige velsignede Gud. Amen. Så disse etniske jødene var altså ikke frelst. De er ikke frelst. Jeg har en stor sorg og nød i mitt hjerte at mine brødre etter kjøttet må bli frelst. Det sier han jo i kapittel 10. Han gjentar det flere ganger. Så de er jo ikke frelst selv om dette tilhører dem. Så er det en greie som han, Paulus, begynner på her. Nemlig det at denne tanken at siden du er etterkommer av Abraham etter kjødet, så er du automatisk frelst. Dette er jo noe Jesus også møter på i evangeliene. Johannes kapittel 8. Og de driver og prater om Abraham, ikke sant? Du er enda ikke 50 år, og du har sett Abraham. For Abraham så min dag og frydet seg. Jesus sier noe rundt det. Og så, så sier Jesus følgende hyggelige setning. Dere er av deres far djevelen. Nei, vi har Abraham til far. Nei, det har dere ikke.
Altså det å være fysisk etterkommer av Abraham gjør deg altså ikke automatisk som en del av Abrahams etten. Og dette er igjen og igjen i Bibelen, at det er de som er av tro som hører til den etten. Og det er det han har allerede tatt en runde på i Romerne 4, ikke sant? Og viser at troens rettferdighet er åpenbart. Og her får du Galaterbrevet, jeg bare leser dette. Selv om du er en fysisk etterkommer av Abraham, er du ikke nødvendigvis Abrahams barn. Dette snakker Paulus om, også i Galaterbrevet, ikke sant? Vers 16, Galaterne 3, 16. Til Abraham ble løftene forkynt, og til hans ett, han sier ikke, og til etter som om det var mange, men som til en, og til din ett, som er Kristus. Det er de som har troen på Jesus. For ut fra Abraham så har du flere linjer. Du har i hvert fall tre. Det er Abraham, Isak, Jakob, jødene til kjødet. Du har Ismail og Hagar, arabernes og muslimenes. De også føres tilbake til Abraham. Og så har du de som er av tro, de som tror på Jesus. Og det Bibelen sier er at det er de som er de rette barna. Så han på en måte, dette er veldig utfordrende for jødefolket selvfølgelig, altså, men du vil se dette er uttrykt også i evangeliene, og Jesus irettesetter dem, at dere vil gjøre deres fars som deres far, og han var en løgner og morder fra begynnelsen. Nei, vi har Abraham til far, vi. Nei, det har dere ikke. Det er jo ganske tydelig, krast. Så selv om du er etnisk jøde, har du altså ikke automatisk noen favorisert status hos Gud når det gjelder frelsen. Men vi så Romerne 11, de er elsket for fedrens skyld, og Guds kall og utvelgelse står fast. Det er den balansen der. Det er den balansen der. Så det er alltid i Guds ord er noe som er midt på veien, og så er det en grøft på hver side. Det er dobbelt så mange grøfter som veier. Så jeg bare prøver å balansere dette. Så i Romerne 9, 6-24, da er det liksom en lang utleggelse her, som vi da kan lese på høyre side her, men det tar ikke meg tida til, men det som er argumentet, eller det Paulus altså driver med, la meg bare rygge og ta det jeg begynte med, før jeg begynte med den profetiske oversikten. Hvis du leser, liksom, ja Gud, han forherder den han vil, han plukker den han vil, du snevrer inn frelsen til et veldig fåtall av mennesker som Gud vil skal bli frelst, og de andre har han forherda. Det er det du ender med. Men hvis du har den tilnærmingen som vi kommer med nå, så er det egentlig det stikk motsatte Paulus gjør. Han utvider frelsen. Han inkluderer hvem han vil. Han har bestemt at den som vil kan komme og ta livet som han uforskyldt. Så det er ikke i henhold til etnisitet. Og det er i den konteksten han sier da, han sier til Moses, ja, da, nå er vi tilbake i Romerne 9,15, for han sier til Moses, jeg skal miskunne meg over den jeg miskunner meg over, og jeg skal være barmhjertig mot den jeg er barmhjertig mot. Ja, hvem er det han er miskunne og barmhjertig mot? Mot den som har troen på Jesus. Mot den som tar imot denne gaven. For en tilbus. Og hør nå, dette er jo veldig enkelt hvis du husker hva vi har sett på for eksempel i Romerne 3. Vi har jo etablert frelsens vei. Gud rettferdig gjorde den som har troen på Jesus. Det er ingen forskjell, det er over jøder og hedninger. Ikke sant? Det rommet er utvidet allerede, men når vi går inn i Romerne 9, 10 og 11, så liksom henter han opp den tråden en gang til. Så jeg leste ikke det her, men la meg ta det for ordens skyld da. Gud er fri til å frelse den han vil. Ingen har rett til å så tvil om eller stille spørsmål i forhold til Guds valg når det gjelder hvem som har rett til frelsen, eller den måten Gud har bestemt at mennesker skal bli frelst på. Ingen er i en posisjon der de kan si at Gud er nødt til å foretrekke sitt paksfolk framfor hedningene når det gjelder denne frelsen. Og det er dette som er klue her. For frelsens vei er den samme, enten du er jøde etter kjødet eller hedning. Det er gjennom Jesus. Det er greia. Så kommer da hovedspørsmålet, og det har jeg for så vidt allerede svart på. Hvem er det da, i henhold til Romerne 9, som Gud har utvalgt i frelse? Hvem er det Gud har utvalgt? Hvis etnisitet ikke er det avgjørende for denne frelsen? Svaret er den som har troen på Jesus. Det er disse Gud har utvalgt i frelse. Så kommer konklusjonen her, ikke sant? Som Paulus i slutten av Romerne 9. Da. Hva skal vi da si? At hedningefolkene som ikke søkte rettferdigheten har fått rettferdigheten, men det er rettferdigheten som er av tro.
den rettferdige av tro. Men Israel som søkte rettferdighetens lov har ikke grepet rettferdighetens lov. Hvorfor? Fordi de ikke søkte den ved tro, men ved lovgjerninger. Egenrettferdigheten. At du er bra nok. Og dette er jo, dette har vi jo snakket om flere ganger, tror jeg. At i Bibelen så åpenbares det to veier til Gud. Hvor den ene ikke fører fram. For om rettferdighet var å få av loven, så døde Kristus forgjeves. Så når man begynner å bringe inn loven som en frelsesvei, da var det ikke nødvendig at Jesus døde. Det er også noe Paulus sier i Galaterbrevet. Jeg tror jeg har det på slutten her. Nei, da er det på neste side. Men jeg nevnte kapittel 3, ikke sant? Som vi, det er litt dette som er også utfordringen når folk leser i Bibelen, og spesielt sånne brev som Rombrevet, hvor du har en tankerekke og en utleggelse, hvor det ene bygger på det andre. Så man bare hopper rett inn. Ja, Gud har sagt i Romerne 9 at sånn og sånn. Og så trekker man en konklusjon. Ja, Guds ord står fast i evig tid. Ja, men hva, det må jo leses i lys av det vi allerede har etablert. Ikke sant? Det samme med Romerne 7. Det var jo i april her, og jeg virkelig harva over den måten å lese Bibelen. Du kan ikke hoppe rett inn i Romerne 7 og tenke at her er jo kristen, liksom. Hva med Romerne 3, 4 og 5? Og 6? Og Romerne 8? Så faller Romerne 7 inn i den konteksten, og da gir det mening. Ja, men nå skal ikke jeg begynne på det. Men du ser Romerne 3, nå henter jeg opp, for dette er på en måte, det som du ser her, Romerne 3, dette er jo det Martin Luther, vet du, så som en katolsk munk rettferdigheten av tro, og som vi nyter fruktene av. Han kjempet jo for denne åpenbaringen, ikke sant? Og ble ja, lyst fredløs, ble han ikke det? Drepen den som vil. Paven, ikke sant? Men nå ser du Romerne 3, 21, det er jo det samme hele veien. Nå er Guds rettferdighet blitt åpenbart uten noen lov. Den rettferdighet som er bevitnet av loven og profetene, det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus til alle og over alle som tror. For det er ingen forskjell, og her snakker de om jøde og hedning, ikke sant? For alle har syndet og mangler Guds ære, men de blir rettferdiggjort ufortjent av hans nåde ved forløsningen det som er i Kristus Jesus. Ved troen på at Jesus døde for mine synder. Han er min frelse, jeg er tatt imot han. Jeg lener meg på han når det gjelder frelsen. Så som jeg sa, det er bra å ha tro på seg selv, men ikke når det gjelder egen synd. Ikke sant? Det er det. Ja, jeg tror på meg selv. Ja, det er greit å ha selvtillit, men ikke når det gjelder synd. Da har jeg ingen tro på meg selv. Da har jeg tro på det han har gjort. Og det er det som er hele greia. Så hvor er vår ros? Vers 27. Den er utelukket. Ved hvilken lov? Gjerningens lov? Nei, ved troens lov. Derfor holder vi fast på at det er ved tro mennesket blir rettferdiggjort, uten lovgjerninger. Eller er Gud bare jødenes Gud? Er han ikke også hedningene folkenes Gud? Jo, også hedningene folkenes. Og det er noe nytt. Det er dette som er det nye. Det er kanskje vanskelig for oss som lever i 2024 å tenke at, oi, er det noe nytt? Gud er jo Gud. Nei, men på den tiden her så var han Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Han presenterer seg som Abrahams, Isaks og Jakobs Gud for Moses. Det er hans paktsnavn. Så når Moses, liksom, denne tornebusken og en stemme, ikke sant, gå og si til farao, så presenterer Gud seg med sitt paktsnavn, for han har gjort en deal, en avtale med Abraham, ikke sant? Så Moses er etterkommer av Abraham, så Gud sier, hør her Moses, du og jeg har egentlig en deal gående her, jeg har inngått en avtale med slekta di tidligere her, så du er født inn i et paktsforhold, så hvis du vil høre på meg nå, så skal det skje store ting. Men, og Gud instruerer da Israels folk i hele veien, ikke ha noe med hedningene å gjøre, ikke selv i evangeliene, sier Jesus, ikke gå til hedningene, gå kun til de fortapte får av Israels hus. Og det er ikke fordi at israelitter var dumme, eller at de ikke hadde skjønt, det er rett og slett en instruksjon fra Gud. For vi er på vei mot noe som enda ikke er fullført. Så blir hele verden inkludert på korset, og så gløtter Gud litt på lokket, sånn utover i apostels gjerninger, og så har du bråk resten av tida. Det er det. Velkommen til menighet, sier jeg bare. Det er det du har. Teologi. Se forskjellig. Noen står støtt planta i evangeliene og er veldig imot det vi snakker om her. Det må du være klar over. Det jeg snakker om her er som å banne i kirka mange steder. For de står planta
i evangeliene med rød tekst, og glem de første kristne, glem det, det er Paulus, Peter, glem det, jeg holder meg til Jesus. Og så skjønner man ikke at dette er Guds ord og Jesus som kommer med, som kaster lys over resten av Bibelen. Så det jeg sa til deg nå, det er det jeg i hovedsak prøver å få til overalt, at folk skal skjønne hvor de bor hen nå. For nå bor du i Kristus. Du er en ny skapning i Kristus, og han har kjøpt oss fri fra syndens og dødens lov, og vi skal ved ånden seire. Ja. Og så er vi underveis i det selvfølgelig. Det skjønner vi. Så vi har jo en erkjennelse og ærlighet i det. Men ga noe av dette mening i forhold til det vi prater om her nå? Så Romerne 10 skal ta ganske fort, og så blir det litt, hvor lenge har jeg nå? 15 minutter. Nei, det som vi har sett på nå er jo litt Guds suverenitet i forhold til utvelgelse, og vi har sett litt Israel i fortid. Nå i Romerne 10 snakker Paulus om Israel i nåtid, altså for 2000 år siden. Vi må jo skjønne det at dette adresserer jo problemstillingen som var for 2000 år siden. Og så er det noen ting som selvfølgelig også gjelder i dag. De samme mekanismene. Men du ser her igjen, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for Israel er at de må bli frelst. Ikke sant? Så de er jo ikke frelst. Det var jo Romerne 9 begynte med også. For jeg kan bevitne at de har nidkjær for Gud, men ikke med erkjennelse. For de er uvitende om Guds rettferdighet og søker å opprette sin egen rettferdighet. De har ikke underordnet seg Guds rettferdighet. For det du ser her er at egenrettferdigheten, det er som om loven er på en måte den åpenbare egenrettferdigheten. Du har hørt om Kain og Abel. Ved tro bar Abel fram et bedre offer enn Kain. Ved den fikk han det vitnesbyrd at han var rettferdig. Og ved den, ved troen, taler han ennå i dag. Det er 1. Mosebok kapittel 4, rettferdigheten av tro. Kains offer, Kain tror også på Gud, men han kommer med fruktene av sitt eget strev. Han har jobbet med jorda, gårdbruker, ikke sant? Offrer, svetta med dette. Så han kommer, Kain er på en måte alle verdensreligioners stamfar, gjerningenes vei. Og det som er så tragisk er at mange i Norge tror at den kristne tro er Kains vei. Men så er det Abels vei, av nåde ved tro. Så når vi da får lovens pakt med Moses, så er det som om denne Kains vei blir satt i system. Ved loven kommer erkjennelse av synd, loven kommer som en lyskaster og tar kverket. Du klarer ikke å frelse deg selv, men jødene fortsetter. Og det er en refleksjon av egenrettferdigheten. Det snakker Filipper brevet om, står omtrent akkurat det samme som her. De søker sin egen rettferdighet. Egenrettferdigheten. Og det er ikke Guds rettferdighet, for Guds rettferdighet er altså ved troen på Jesus. Og her kommer det, ikke sant? Kristus er lovens ende til rettferdighet for hver den som tror. Så Kristus kom for å avslutte den veien som ikke førte fram. Da tidens fylde var kommet, utsendt til Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven for å kjøpe de fri, de som var under loven, sånn at de kunne få del i barnekåret. Galaterne 4:4. Så det er på korset Jesus nagler budenes lov til korset, opphever denne loven og avslutter den. Her, dette er det jeg siterte. Jeg forkaster ikke Guds nåde, for om rettferdighet kommer ved loven, så døde altså Kristus forgjeves. Så den veien fører altså ikke fram. Og det jeg husker, når vi hadde Kolosserbrevet her, så tok jeg en runde på Matteus 19, hvis du husker det. Det er jo et par år siden, eller ikke sant? Gode mester, hva skal jeg gjøre for å få evig liv? Nei, hvis du vil gå inn til livet, så hold budene, sier Jesus. Det er jo opposisjon til det her, ikke sant? Men da må vi skjønne at i evangelien så gjelder loven fortsatt, og denne mannen kommer til Jesus, ikke med en tro på han som Messias, men som en lovlærer. Hvilke gode gjerning kan jeg bidra med for å fortjene evig liv? Og Jesus gir ham loven, for det er den som er den juridisk gjeldende. Og han skryter, dette har jeg holdt fra min ungdom, men hva er det fremdeles jeg mangler? Nei, hvis du vil være fullkommen, gå selv, alt du eier, kom så, følg meg, skal du få en skatt i himmelen. Da gikk den unge mann bedrøvet bort, og Jesus sier hvor vanskelig det er for en rik å gå inn i himmelens rike. Ja, det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å gå inn i himmelens rike. Disiplene blir livredde, hvem kan da bli frelst? Ingen. Ingen. Og det er fantastisk befriende. Det er akkurat det samme som står her. Men noen leser Jesus der, og misser poenget, og kjører da det som en ny frelsesvei, ikke sant? Ja, jeg holder meg til Jesus, glem Paulus. Ja, men Jesus sitt poeng er at den veien ikke fører fram. Og så står det komma, men for Gud er ingenting umulig. Ok, da er vi over i nåden når det gjelder frelsen og min synd, som jeg satser på det han gjør, ikke meg selv. Ja.
jeg må jo ta, for noen blir støkk. Det er en løype, ikke sant? Så setter man seg fast da. Fordi man plukker skriftsted ut av sammenheng. Det er på en måte en, det er en, Bibelen er en progressiv utleggelse av Guds frelsesplan. Så du kan ikke trekke konklusjon før alt er sagt. Ja, hvor er alt sagt? Nei, jeg har mye mer å si dere, men dere er ikke i stand til å beide nå. Men når ånden kommer, skal han veilede dere til hele sannheten. Hvor er det han, Jesus, gjennom ånden bredt ut hele sannheten? I disse brevene. Og Paulus sier, de ord jeg taler, det er Guds ord. Jeg taler ikke med menneskelig ord, men ord som ånd lærer. Det evangeliet jeg forkynner er ikke fra meg selv. Jeg har godtatt det direkte fra Jesus. Det jeg formidler er ikke åpenbart til healere, men dette kaster lys over resten av Bibelen. Jeg skjønner ikke at det er så problematisk, jeg. Å være med Jesus over i den nye pakt, for den nye pakt begynner med korset, skjønner du? Jesus ble født under loven, og evangeliet er en refleksjon av lov og evangelium. Og så er det på korset, det kommer et skille. Men her er det så mye, nå drar jeg av gårde, men jeg må passe meg, må få meg opp på veien igjen. Ja. Nei, du ser her, i kontrast til loven som ikke førte fram, fortsetter Paulus å forklare nådens og troens frelsesvei, og romerbrevets bakteppe fortsetter å prege argumentasjonen. På hvilken måte da? Her kommer frelsesveien. Jeg kjenner jo ikke, eller kjenner jo de fleste her, mange har jo vært her hver gang, men kan hende at du har gått under radaren. Hvis du ikke er frelst, så står oppskriften her. Skriften sier jo, hver den som tror på ham skal ikke bli gjort til skamme, for det er ingen forskjell på jøde og greker. Han er den samme herre over alle. Han er rik nok for alle som kaller på ham, for hver den som hver den, enten jøde eller greker, som påkaller Herrens navn, skal bli frelst. Så Jesus, jeg tror at du er Guds sønn, jeg tror du døde for mine synder, jeg tror du sto fra det døde, jeg vil at du skal være min frelser. Så vi bytter liv, du får mitt syndige liv, jeg får ditt rettferdige liv, takk skal du ha. Og så begynner vandringen. Ikke så overfladisk som jeg ba nå, må be av hjertet og mener det da. Så er det her, vers 14-21, hvor Paulus da kommer inn på følgende. Troen kommer gjennom forkynnelsen, men er, og så bare igjen oppsummerer jeg hva han har snakket om, er grunnen til at flertallet av Israel, jødene, på Paulus tid, ikke tok imot evangelium, at de ikke har hørt evangeliet? Nei, de har hørt, men de har forherdet seg. Det er det han sier. De har hørt, nei, tvert imot, de har hørt evangeliet, men forherdelse har kommet over dem, de har forherdet seg. Avslutter romerne 10-21. Men til Israel sier han, hele dagen lang har jeg rakt ut mine hender til et ulydig folk som har tatt til motmæle. Så de har forherdet seg, satt seg selv utenfor. Nå siterer jeg til ting som jeg har vist deg tidligere her, men Apostlenes gjerninger, kapittel 13, de kommer til Antiokia i Pisidia. Paulus preker i synagogen, og da, uka etter så er friluftsmøtet, hele byen er der, hedningene tar imot, og jødene setter seg selv utenfor. Og jødene, Paulus sier følgende, når dere selv ikke akter dere verdige til det evige liv, så vender vi oss til hedningene. Så det vil du se utover apostelens gjerninger, jøde først og så greker. Men frelsesbudskapet er det samme. Men Paulus gikk til synagogene, og mønstret er at jødene ble nidkjære, motsatte seg og forfulgte, hedningene tok imot. Det er mønstret i apostelens gjerninger. Og dette er jo profetert. Og her kommer vi nå, hvor lenge har jeg nå? Nå har vi kapittel 11 igjen, men det er en veldig viktig ting. Ja, er det tida gått? 8 minutter. 8 minutter igjen? Ja. Det er jo god tid. Eller 7. 7, ja. Nei, litt dårligere. Men ok. Så kommer det her. Nå nærmer vi oss den der greia som vi så i fjelltoppene, ikke sant? Paulus i slutten av Romer 11, ikke sant? At forherdelse har for en tid kommet over Israel inntil hedningens fylde har kommet inn, og så videre, ikke sant? Det er den som kommer på slutten av Romer 11 her. Men her kommer da spørsmålet, har Gud forkastet sitt folk? Altså, Paulus her snakker om her, det jordiske fysiske Israel. Han snakker jo ikke om menigheten her. Sitt folk? Ja, men er det ikke vi som er hans folk? Menigheten, vi er Guds barn. Ja, men vi så det her, Guds kall og utvelgelse står fast, ikke sant? Det kan ikke trekkes tilbake, så det har en gyldighet selv om menigheten er der. Det er den greia der. Som jeg, hvis jeg så langt jeg ser, skal være, hva skal jeg si, underlegge meg hva jeg ser i Bibelen, så lander jeg i hvert fall på en, at her er det noe, for å si det sånn, for å si det forsiktig.
Har Gud forkastet sitt folk? På ingen måte. Jeg også er israelitt, Abrahams slekt, av Benjamins stamme. Altså, vi ser, som jeg sa i stad, mange jøder tok imot, ikke sant? Alle apostlene var jo, i hvert fall de opprinnelige 12, var jo jøder, ikke sant? Så la meg bare vise deg nå noe som står her i vers 3-10. Det er en, for at det henger litt sammen med det som vi begynte med i Romerne 9, hvor det står at jeg forherder, og jeg liksom gjør sånn at folk ikke tror, jeg plukker den jeg vil, og den greia der. Den fortsetter litt her. Og her er det viktig å, hva skal jeg si, jeg skal komme med noe. La meg bare lese noen vers. Det er vers 7-8 her. Hva da? Israel har ikke oppnådd det som de søker etter, men de utvalgte han oppnådde, og de andre ble forblindet, slik som det er skrevet. Gud har gitt dem en sløvhetsånd, øyne så de ikke skulle se, og ører så de ikke skulle høre helt til denne dag. Legger du merke til den setningen der? At Gud forherder noen. Gud vil ikke, han blinder deg så du ikke blir frelst. Du kan trekke den konklusjonen, ikke sant? Det henger litt sammen med den samme problematikken i Romerne 9. Og det er her igjen jeg vil peke på en greie, summen av Guds ord. Jakob 1,13, nå henter jeg opp Jakob, det er jo Herrens bror, ikke sant? Som har skrevet Jakobs brev. Ingen må si når han blir fristet, jeg blir fristet av Gud, for Gud kan ikke bli fristet av det onde, og selv frister han ikke noen. Men hver og en blir fristet når han blir dratt bort og lokket av sitt eget begjær. Når så begjæret har unnfanget, føder den synd, og synden når den blir fullmoden, føder død. La dere ikke forføre, mine kjære søsken. All god gave og fullkommen gave er ovenfra, og den kommer ned fra lysens far. Hos ham er det ingen forandring eller skiftende skygge. Så dette tilsynelatende er sterk kontrast til det du ser her i Romerne 9 og 11. Skjønner du problemstillingen her? Og det er igjen en balanse. For Gud har gitt dem en sløvhetens ånd, øyne så de ikke skulle se, ikke sant? Det er det vi leste. Det som er viktig å skjønne, det er at mennesker har en fri vilje. Så når det da står at Gud har gitt dem en sløvhetens ånd, Gud har forårsaket dette, så, nå er ikke jeg noen gresk ekspert eller hebraisk ekspert, men summen av Guds ord for meg er som følger at Gud overgir dem til sine lyster. Han overgir dem. Det er ikke Gud som forårsaker ondskap og hat og vantro. Nei, disse menneskene har en fri vilje, og dette vil du se reflektert i hele Bibelen. Så i Romerne 1, dette er jo Romerne 9 og 11, ikke sant? Så står det, de byttet ut, det står om mennesker som er i opprør mot Gud, da. De byttet ut Guds sannhet med løgnen, og tilba og tjente skapningen i stedet for skaperen, han som er velsignet i all evighet. Amen. På grunn av dette overga Gud dem til vanærende lidenskaper, for til og med, og så videre. Så du vil se dette uttrykket når det står Gud har gitt dem en sløvhetens ånd, eller overga han dem til en sløvhetens ånd. For det må du være klar over at det finnes mennesker som uansett hvor mye bevis de får for Gud, for Jesus, for mirakler, jeg har jo vist deg den gang nummer to her, det var jo en fæl gang, jeg viste en del vitenskapsfolk som liksom, ja, jeg tror ikke på, samme om det stjernene staver, jeg er Gud, så tror jeg ikke. Hvis jeg møter Jesus, og han kommer tilbake, nei, det er en alien. Hvis jeg kommer til himmelen, jeg vil heller til helvete. Husker vi tok den runden? Og jeg viste deg flere klipp på NRK, hvor mennesker sier, jeg vil heller til en intellektuell fortapelse, enn til en idiotisk himmel. Så samme hvor mye bevis de får, så hater de Gud, hater kristne, kommer aldri til å ta imot. Da er det sånn at Gud overgir dem til å følge dette. Og det er noe helt annet enn at det er Gud som virker det fram. Og det vil jeg at du skal ta summen av Guds ord her. For som jeg sier, jeg er ikke hverken gresk eller hebraisk, men jeg har hørt folk som er det, som sier at på et av de språkene, nå snakker jeg litt sånn på dypt vann, at så har du da noen ord som er tillatende, det er en verbform. Altså, jeg skal
Det der er akkurat det samme som står i Efeserne 4. Gi ikke djevelen rom. Jeg har en fri vilje, så hvis jeg gir djevelen rom, så gjør jeg ting som kanskje Gud er imot, da. Og dette vil du se, jeg har vel nevnt det også i Matteus 23, Jesus sitter på Oljeberget, ser Jerusalem, hvor ofte ville jeg ikke samle dere som en hønemor, samle kyllingene sine, men dere ville ikke. Og hva blir resultatet av det? Dommen i år 70. Var det Guds vilje? Nei. Men de ble overgitt til å høste fruktene av sine valg. Men det var ikke Guds vilje. Og det er litt sånn du må forstå dette her. For Gud vil at alle mennesker skal bli frelst. Det er større glede i himmelen over én synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige. Dette er, nå siterer jeg Jesus, ikke sant? Han som ikke vil at noen skal gå fortapt, men alle kommer til omvendelse. Både Jesus, Peter, Paulus, alle er tydelige på dette. Den som vil kan komme og ta livet sånn uforskyldt. Og Jesus døde for alle mennesker. Så Romerne 9 og 11 her må jo leses også i lys av det, ikke sant? Leses i lys av summen av Guds ord. Og det er her jeg da mener at dette gir mest mening i lys av summen av Guds ord, at han overgir dem til dette. Fordi de har forherda seg. Ok, nå er det 30 sekunder igjen, eller noe sånt? Det er ett minutt over, ja. Det er på overtid. Men la meg, vi er for så vidt, for at nå har jeg bare gitt deg noen glimt her, noen, etter min mening, gode nøkler, et bakteppe som gjør at når du leser dette i sammenheng, vi hadde jo uansett ikke hatt sjanse til å ta vers for vers, da måtte vi ha flere kvelder, en kveld på hvert kapittel. Men det som, bare for å avslutte med det da, kapittel 11 avsluttes med følgende, at både hedninger og jøder har vært i opprør mot Gud. Begge hedningene har vært i opprør mot Gud tidligere, det tok vi en runde på i Romerne 1, ikke sant? Og så har jødene nå vært i opprør i evangelisk tid. Og så kommer det her da, Romerne 11:32, Gud har overgitt dem alle til ulydighet for at han kunne vise miskunn mot dem alle. Altså det er kun én måte å bli frelst av nåde ved tro på Jesus Kristus. Så sånn sett så er det ikke noen som er verre enn noen andre her. Det er det han prøver å si. At vi alle trenger denne nåden. Og det er ved troen på Jesus Kristus. Det er konklusjonen. Og det er derfor han begynner kapittel 12, og det blir jo i oktober da, når vi kommer tilbake her, at jeg formaner dere derfor at dere fremstiller deres legemer og så videre. Og så er vi over der. Med kulturelle brytninger i menigheten. Så han fortsetter denne konflikten, ikke sant? Hva er rett, hva er galt, ikke sant? Og her er forskjellige kulturer som møtes i denne menigheten, og så tar Paulus noen runder på det. Ok, ble det tungt her på slutten, eller? Gikk det greit? Det var liksom, ja. Men det var jo sånn, toucha så vidt overflaten på dette. Men da pleier jeg alltid å si, unnskyld, jeg mente det godt, nå er det kveldsmat, og så får vi se hva som skjer etterpå. Det blir tid til noe som helst annet, ja.